Sånn, ja. Der, ja. Der var så mye. Det er noen såper og votter han ikke... Sånn, ja. Så det er... Han lukter veldig godt. Så derfor er det slik at... Nei. At han ikke grek noen hender. Og nå er han to... Det var toåringen. Two years old. Youth. A teenager. Teenager. Rasmus, da. Nei.